Værmelding. Ja, vi kan jo se på et satellittbilde fra i dag først. Det er, skal vi se her, se jeg får byttet kart her nå. Kom det ikke noe satellittbilde? Nei, det kommer ikke noe satellittbilde med en gang, men det har i hvert fall vært en del skyer og nedbør lengst sør i landet i dag. Og det ser ikke ut som vi får opp noe kart, jeg tror det var noe sikt. Der fikk jeg et kart, ja, det er ganske skyet i sør, og nå hoppet jeg rett videre, så er det et lavtrykk her som ligger ved Storbritannia. Og til i morgen så beveger dette lavtrykket seg vestover, og nå hoppet karten igjen da, men det er i hvert fall et frontsystem som kommer inn over sjølige Norge, og det blir nedbør her, mens det blir litt lettere i Nord-Norge. Hvis vi ser på detaljene for morgendagen, så får Spitsbergen liten kuling, litt snø og sludd først på dagen. Etter hvert blir det frisk bris utsatte steder og stort sett oppholdsvær. I Finnmark og Troms blir det for det meste opphold først på dagen. Ut på ettermiddagen blir det frisk bris utsatte steder i Finnmark, og da blir det enkelte regnbyger vesentlig i de indre strøkene. Og her blir det uendret eller litt stigende temperatur. I Nordland blir det skiftende bris og stort sett opphold først på dagen. Og det blir etter hvert regnbyger og litt stigende temperatur. Trøndelag og Møre og Romsdal får til dels frisk bris på kysten. Og i Trøndelag blir det til dels pent vær først på dagen, ut på ettermiddagen tilskyende, og om kvelden kan det komme litt regn. I Møre og Romsdal blir det tilskyende, og ut på ettermiddagen er det utrygt for litt regn først på Sunnmøre, og her blir det stigende temperatur. Vestlandet sør for Stad får frisk bris. På kysten og regn og yr, og det blir disig og omtrent uendret temperatur. Østafjells og i fjellet blir det også regn og yr. Og om ettermiddagen blir det opphold i Agder og Telemark, og det blir omtrent uendret temperatur. Og da skal vi se på europaværet, og det blir regn og regnbyger i nord og nordvest, ellers til dels pent vær. Og det er ganske varmt i landet omkring Middelhavet, mellom 25 og 30 grader. Lengre nordover er det noe kjøligere, og ligger mellom 10 og 26 grader. Og da skal vi se på været på lørdag. Spitsbergen får delvis skyet og stort sett opphold. I Nord-Norge blir det regn vesentlig i indre strøk. Trøndelag og Møre og Romsdal får oppholdsvær. Sør for Stad og Dovre blir det regn. Først ut på ettermiddagen østafjells. På søndag får Spitsbergen fortsatt oppholdsvær. Her blir det, det så ikke bra ut. Det blir vær, men det vi i hvert fall må si at Dagsrevyen torsdag er slutt. Ha en god kveld. Takk for det. Kan kjernekraft redde jorden, spør Schrödingers katt om et øyeblikk. De har det stort sett ganske bra. If you want to fuck, I'm here for you. Men ikke alltid.